Norsef, det er verdens beste og største leverandør av livbåter og davitter for skip og offshore. Når noen spør hva vi gjør, så sier vi at vi selger sikkerhet til sjøs. Det er et kall for oss å bidra med å øke sikkerheten på plattformene våre, på skipene våre, og ikke minst for de som skal ha sitt daglige arbeid, skal være trygge på at når de går ombord i en Norsef-båt, så virker den alltid. Hva som skiller oss fra resten av konkurrentene, er det at vi er ekstremt fokusert på kjernevirksomheten vår, på at vi lager livbåter og davitter, vi skal få bedre sikkerheten til sjøs hele tiden. Noen av oss, de synes det er greit å ha en jobb og jobbe, og noen har ideer som de ønsker å utvikle, og så er det noen av oss som ønsker ting så fryktelig veldig at vi klarer ikke å stoppe. Min far lærte meg å lage livbåter fra jeg var veldig liten. Først så kunne jeg ikke noe annet, og det kan jeg heller ikke nå. Jeg kan bare lage livbåter, og det synes jeg er helt ok. Jeg får lov til å holde på med det. Det har blitt egentlig et kall. Og jeg synes det er veldig meningsfylt å være med og bidra til å øke kvaliteten på redningsmidlene. Norsef bør vinne denne prisen fordi at vi har jobbet kontinuerlig i 111 år med sikkerhet til sjøs.